kunnskapsdepartementet, de sang så vakker vise om solesang og alle små som de vil gjerne prise. Men uten rot i virkelighet, hvor sang og sløyd er kutta ned, blir kunnskapsministeren sang en stor begredelighet. For deres vise får nok dessverre så sure toner, når fagene i kulturarv har pris på millioner. Ta for pipa annen lyd enn ministeren sanger fri, og bort blir kunst og sløyd og sang og annen kulturpryd. Og partitur i ministerens svanesang er penger, og dirigent er PISA-sjefen sjøl og ikke lenger. Den som har litt faglig last, og som forstår at blå-blå hast er fundamentert på NPM, og slik står saken fast.